Vi har kommet frem til programmets høydepunkt, nemlig reklamen. Er det det, eller? Hei, jeg heter Tor André Flo, og velkommen til Tor André Flos danseskole, del 3. Denne gangen kan du lære de maskuline dansene holding. Du kan lære deg trans. Og ikke minst headbanging. Og om ikke dette skulle være nok, kast deg ut i afrikansk stammedans. Har du også opplevd at kona di har meldt seg på Mustafas dansekurs på asylmottaket? Til alle mine tidligere fotballfans har jeg laget en egen dans. Der jeg har tatt det beste fra fotballen og det beste fra dansen. Så jeg har mikset det sammen. Så du får liksom det beste av... Løy på kjøp! Så sier jeg...